Eksamen. Recon. Det virker jo ganske rett på. Tiden er den samme. Man har kontakt. Den piper først når den er i kontakt. Ja, jeg kan ikke gå gjennom dørene her da. Den slår inn når den er på 2 meter indre zone. Og da må man gå på, den slår tilbake igjen på søk, når den er utenfor zonen med en gang. Det er ikke noe. Den er veldig kontant på finsøk. Veldig flott på finsøk. Ja da, får ikke komme stort nærmere egentlig. Kan du lure litt an på hvordan den er på feltlinjer da. Ikke store forskjellen. Nå litt forskjell. Den er god.